Da begynte vi stoppte forrige time litt sånn brutalt på en måte, eller sånn med et spørsmål. Litt sånn rart spørsmål. Hvordan ser din kjærlighet til Gud ut? Og hvordan måler en størrelsen på kjærligheten? Og nå altså. Nå skal vi be til Jesus, og så skal vi be om et under. Eller mange under, om du vil. Men at han kan vise oss noe her, for det er på en måte helt avgjørende i livet ditt og livet mitt, det vi snakker om nå. Kjære Jesus, jeg ber meg at du må være med oss nå. Og du må sette oss over ifra jalla kristendom og menneskeskapt kristendom og til ditt rike. Vi er klar over når vi leser det nye testamentet, vi er klar over når vi leser fortellingene om deg når du gikk her på jord, at det var dette du holdt på med hele tiden. Og snakket med folk om de bare kaller seg kristne, eller om de var det. Det ber jeg om for navnet ditt skyld. Ta oss vekk ifra død tro og gi oss en levende tro. For navnet ditt skyld. Amen. For altså, der finnes ikke noe evangelie. Er du ikke med på uttrykket? Ja. Altså, vi bruker ofte ordet evangelie vel om det betyr vel strengt tatt godt nytt, og vi bruker ofte ordet evangelie når vi i kristens sammenheng om budskap om at Jesus døde på korset for mine synder, tok skylda, døde og stod opp igjen, ble rettferdiggjort for Gud og ga meg sin rettferdighet. Det er ofte det vi kaller evangeliet, ikke det? Jesus døde for mine synder. Og da sier jeg altså at der finnes ikke noe evangelie som sier det er ikke nøye hvordan du lever. Er du med? Der finnes ikke noe i Bibelen som heter det. Det er ikke evangeliet. Evangeliet sier aldri det, at det er ett fett hvordan du lever. Sånn snakker ikke evangeliet. Og dette er sånn kjempeviktig. Nå snakker vi om å være kristen og være født på ny, eller ikke være det. Nå snakker vi om å ha en jalla kristendom, eller være levende født av Gud. Guds nåde sier ikke, kolon, lev som du vil. Jeg har jo tilgitt deg. Er du ikke med? Og det er her fort vi kan gå sånn i grøfte. Noen er så opptatt av å forkynne evangeliet, at det er gratis, og nåden er gratis, og så gjør de på en sånn måte at de... Og det er det jo. Nåden er gratis, nåden er ufortjent. Men så snakker de om, man tenker at vi skal gjøre det sånn og fortelle at du kan egentlig leve som du vil, for da må det vel bli enda mer gratis. Men da trør vi plutselig på blodet. Da trør vi på Guds nåde. Da gjør vi Gud til en løgner. I all vår iver etter å være evangeliske. Jeg er sikker på mange sier det som i full, de mener det helt sikkert kjempegodt. Men de gjør det skitt samme, tenker jeg, om de mener det godt eller dårlig. Poenget er at det er feil. Det er ikke et eneste evangelie som sier drit i om du er lydig eller ulydig mot foreldrene dine. Du er jo tilgitt. Eller kjør som du vil i trafikken. Ikke bry deg om lov og regler, og ikke bry deg om de neste. Det finnes ikke et sånt evangelie. Og derfor er det jo sånn at når Luther skal skrive forklaringene til de 10 bud, så begynner forklaringen, men da blir jeg rett til tvil, for dette tok jeg bare etter minnet. Det kan være at noen lyser hodet og vet at det ikke er helt rett. Men jeg tror han sier nøyaktig sånn som det. Han begynner foran hvert bud. Du skal ikke ha andre guder enn meg. Og så spør da forklaringen, hva betyr det? Og så svarer Luther sånn, du skal frykte og elske Gud, sånn at du, og så kommer det. Og så kommer neste bud, og neste bud, og neste bud. Du skal ikke vitne falskt om nesten din. Hvorfor ikke? Nei, du skal frykte og elske Gud, sånn at du ikke. Er du ikke med? Så altså, når vi nå tar dette spørsmålet for 3 ganger, som Jesus da fikk av denne mannen, den lovlærde mannen, hvilket bud er det største i loven? Så svarer altså Jesus at det største budet i loven er at du skal elske Herren din Gud av hele ditt hjerte, av hele din sjel og all din forstand. Det er svaret til Jesus. Og det Jesus gjør, og så sier han da videre,
Et annet like stort, du skal elske nesten som deg selv. Og så kommer poenget da til Jesus her. På disse to budene kviler hele loven og profeten. Hva det Jesus sier her blant annet? Jo, han sier det at alt handler om jeg elsker Gud eller ikke. Alle brudd på mine bud handler om at jeg ikke elsker Gud, og derfor heller ikke elsker nesten min. Det det som grunnleggende feil hos meg når jeg står uten Gud. Jeg elsker ikke Gud. Jeg frykter ikke Gud. Og derfor bryter jeg budene hans sine. Derfor bryr jeg meg ikke om medmenneskene mine, som jeg skal elske som meg selv. Så altså, hvis du hadde elsket Gud akkurat sånn som du burde, så hadde du aldri gjort imot Guds vilje. Du ikke enig I den? Hvis du hadde klart å elske Gud 100% 24 timer I døgnet, alltid, da hadde vi andre sett det, det vi andre hadde sett det på, var ikke hårfasongen din antageligvis, heller ikke klesdrakten din. Det kunne vært litt forskjellig. Men vi hadde sett det på at du alltid gjorde sånn som Gud sa du skal gjøre. Og du til og med gjorde det ikke bare sånn av frykt for å bli tatt eller sånn. Du gjorde det for du med som, det jo dette jeg vil gjøre. Det jo dette jeg ønsker å gjøre. Det jo dette jeg lever ånde for. Hva annet skulle jeg gjort liksom, skjønner du? Sånn ser kjærlighet til Gud ut. Så det at jeg ikke elsker Gud grunnen til at jeg ikke holder hans bud. Du ikke med på den? Derfor tenker Jesus og sier han at alle budene, alle syndene, alle lovbrudene, du kan pakke de I en pakke og si, hadde du elsket Gud av hele ditt hjerte, av hele din sjel, av hele din forstand, så hadde du holdt de. Og fordi du ikke elsker Gud, så holder du egentlig ingen av de. Så det Jesus gjør at han setter ingen bud opp mot hverandre. Han sier ikke at de budene der ikke så nøye, sier budene der. Gud tenker alle budene, så sier han, dette det største budet. Hvorfor et bud da? Alle. Du med? Ok, så det du egentlig sier at alle budene store? Ja, ok. Og så det jo rart å se, og det snakker vi, tror jeg, for lite om, at det å elske Gud det samme som, altså det synonymt med, eller det henger, altså det går ikke an å dele av, det å elske Gud fører til at jeg elsker deg. Sånn Bibelen snakker han sånn helt tydelig om. De som elsker Gud, elsker nesten sin. Og motsatt, hvis ikke de elsker Gud, elsker heller ikke nesten sin. Så, min kjærlighet til Gud først og sist Jesus sin kjærlighet til Gud. Og dette skal vi da minne hverandre på, for dette veldig viktig. Altså min rettferdighet, min renhet, som jeg som kristen, den jeg for det Jesus sin fortjeneste. Han har skaffet meg en rettferdighet. Så dypere sett, min kjærlighet til Gud Jesus selv. Han i dette kjærligheten at Gud har elsket oss. Det selve kjærligheten. Gud kjærlighet, og jeg fått hans kjærlighet. Der begynner alt, og der fortsetter alt, og der slutter alt. Nå skal jeg fortelle en legende, og det jo ikke sånn, kanskje sånn helt innenfor, men du gjør det likevel. Dette jo bare en legende, du finner den ikke I Bibelen eller andre viktige bøker, tror jeg, men det en veldig bra fortelling. Jeg gjenforteller den på min måte. Jeg har faktisk aldri hørt, jeg har aldri lest den noen plass, jeg har bare hørt den fortalt selv. Så hvis noen har bok, og der han står litt annerledes I, så beklager jeg det. Men altså, en mann fant rettferdighet. Sånn begynner fortellingen. Han fant det på en høyde under et kors. En uskyldig døde og tok straffen I hans sted. Den uskyldige ga sin rettferdighet til denne mannen. Ser du ikke for deg dette her? Jeg ser for meg en høyde, og så et kors der. Eller sånn, litt sånn. Sånn som han faktisk. Og denne mannen ble så glad. Jeg funnet rettferdighet. Han merkte at han hadde manglet rettferdighet. Han merkte det faktisk enda mer at han så rettferdighet. Det jo dette jeg mangler. Mer enn jeg visste. Jeg mangler rettferdighet. Har du funnet rettferdighet? Har du funnet rettferdighet med en stor R? Søk først Guds rike og hans rettferdighet. Så skal du få alt andre tillegg til det. Har du funnet rettferdighet? Det å møte Jesus og høre, jeg har gjort alt som må gjøres for å ha et ordnet forhold mellom deg og Gud. Det helt ufortjent.
jeg gjorde det før du ble født. For at jeg elsker deg før du ble født. Jeg visste at du kom til å bli født, og jeg død for alle dine synder. Og jeg stender inne for deg, jeg angrer ikke på deg, og jeg ønsker å gi det til deg. Du kan ha en god samvittighet. Du kan ha en god frimodighet. Du kan glede deg til i morgen. Helt fantastisk. Denne mannen fant rettferdighet. På en høyde. Under et kors. Mannen merker allikevel etter hvert at han mangler noe. Har du merket det? Han mangler hellighet. Han er glad for rettferdighet. Og han fryder seg over det der på høyden. Han sitter der ikke vel under det korset. Fortsatt glad. Jeg er glad jeg fant rettferdighet. Men jeg mangler hellighet. Og mannen han reiser sted på leiting. Han reiser langt, og han reiser lenge. Noen ganger så tenker han at han fant hellighet. Han ble veldig giret. Her er hellighet. Nei, der er hellighet. Men så til slutt, nei, det var ikke helt hellig. Du som har funnet rettferdighet her inne, altså du som kjenner Jesus, du har jo opplevd dette her. Det vet jeg alt jeg eier på. Det er ikke det så mye, men jeg vet alt jeg eier, og naboen min sitter jo da. For jeg er litt tyngde bak. Jeg vet at du har jo kjent på dette her. Det er ikke nok for meg bare å høre at jeg er rettferdig. Jeg kjenner i livet mitt at jeg lever ikke 100% sånn som jeg skal. Åh, jeg har lyst til å bli hellig! Jeg har lyst til å seire, jeg har lyst til å vinne, jeg har lyst til å leve. Kjenner du til det? Gud velsigne deg om du kjenner til det, og aldri slutt med det. Noen sier meg som sånn at nei, det der er bare strev og sånn. Ikke tenk på det. Jo, tenk på det. Tenk masse på det. Alle som møter Guds rettferdighet, elsker også hellighet. Og de savner det, og de leter etter det, og de roper etter det, og ja, punktum. Men han her fant ikke da. Han var vekke veldig lenge, årevis. Og de begynte å gå ut over hele tilværelsen til den fyren her. Og mannen da, som fant rettferdighet, til slutt kom det i en så vond situasjon, at han ser at jeg som før var glad og lykkelig over å ha funnet rettferdighet, jeg er endt opp som en flyktning og en fyr som streifer her og der på leting etter hellighet. Og så merker han en ting til. Han har mistet rettferdighet. Følger du ikke med på den fortellingen? Henger du ikke med? Cirka? Så, jeg som en gang møtte Jesus og hørte at alle mine synder var tilgitt, hørte at jeg var elsket sånn som jeg var, hørte at jeg kunne høre han til, ufortjent av bare nåde, at det handler ikke om hva jeg har gjort og ikke har gjort, det handler om bare hva han har gjort. Og så merkte jeg at jeg har lyst til å leve for han, jeg har lyst til å være med han, og så merker jeg at jeg får ikke det helt til, og så begynner jeg å lete etter hellighet. Da vil jeg si til deg, Gud velsigne det du som gjør det, ikke slutt med det. Ikke tro det er åndelig å la være å lete etter hellighet. For det er det ikke. Så til slutt sier mannen til seg selv, jeg vil gå tilbake til rettferdighet. Det må i hvert fall være bedre å ha en av tingene, om ikke jeg har to. Så jeg går tilbake til der som jeg fant rettferdighet for mange år siden, under det der korset. Han er mannen som døde for mine synder, og som ga meg sin rettferdighet. Og når jeg kommer tilbake der, så spør rettferdighet, hvor er du vært? Hvor har du vært? Og mannen forteller. Han forteller om alle turene han har hatt, alle leitingene han har hatt, alle problemene han har hatt, alle skuffelsene han har hatt på leiting etter hellighet. Og nå til slutt sier han at jeg holdt på å miste deg også, så derfor er jeg tilbake her. Jeg får på en måte tatt til takke med rettferdighet da. Jeg finner kanskje ikke hellighet. Og da sier rettferdighet, hos meg har du både rettferdighet og hellighet. Er du ikke med på dette? Hvis du er det, så er det dritbra. Det vil si altså, hos Jesus og hans nåde, så får jeg alt jeg trenger for å bli født på ny, for å gjøre han til, og jeg får også
det nye livet der. Det livet som seirer ved synd. Det livet som elsker nesten sin som seg selv. Det livet som ønsker å høre Jesus til. Følge Gud, ære Gud, prise Gud, tjene Gud, leve for Gud, dø for Gud. Det der det skjer. På Golgata. Under et kors. Du ikke med? Så altså, Guds nåde, syndenes forlatelse, Guds rettferdighet gitt til meg. Dette mitt nye liv. Dette min hellighet. Og da, på en måte skal, da må jeg bli hva jeg. Nå jeg da står under korset her. Da. Og så hører jeg at han forteller at du mitt barn. Du hellig. Du rein. Den dagen når du dør, da fortjener du å komme inn i himmelen, så regner du. Du kan snakke med meg når du vil. Jeg hører på deg. Jeg skal gi deg alt det du ber om, når du ber i mitt navn. Ingenting kan ta ifra deg denne kjærligheten her. Ingenting kan rive meg ut av din hånd, sier han til meg. Og så kommer du og så spør du, blir du med ut og synde i kveld? Og da svarer han nei. Jeg skulle til å si, jeg gidder ikke. For jeg ser på han som dør for mine synder. Jeg vil være her. Og da plutselig jeg hellig. Plutselig begynner jeg å bli det som Jesus sier at jeg er. Det Luther som sier, bli hva du er. Du hellig. Derfor skal du bli hellig. Så når Paulus skriver brevet i det nye testamentet, så skriver han alltid til alle de hellige og så videre. Han skriver ikke til alle de syndige i Efesus. Er du med? Han minner dem om det. Du som hører Jesus til, du hellig. Fordi du rettferdig. Så det ikke bare det at Gud elsker meg en gang før. Han elsker meg nå. Det et under. Jeg født på ny. Det har skjedd noe helt radikalt for nytt med meg. Jeg fått en ny natur. Jeg en ny skapning. Jeg et nytt liv. Og det Jesus sitt liv som blitt mitt liv. Det flere sånne vers i Bibelen. De jo kjempebra å lese, særlig når vi har dette her bakgrunnen nå. Jeg bare tok sånn 2-3 vers, bare fant noen på bare søkte opp noen vers om dette her. Det utrolig bra. La alle dem som søker deg fryde og glede seg i deg. La dem som elsker din frelse alltid si, høy lovet være Herren. Eller i Nehemia 1,5. Og jeg sa, å Herre himmelens Gud, du store og forferdelige Gud, som holder din pakt og bevarer din miskunnhet mot dem som elsker deg, holder dine bud. Jeg elsker deg, Gud. Du har rettferdiggjort meg, og du helliggjør meg. Du alt for meg. 1. Johannes brev 3,18. Utrolig godt sagt. Mine barn, la oss ikke elske med ord eller med tunge, men i gjerning og i sannhet. Utrolig greit sagt, vi skjønner jo. Jeg må få med Gud å gjøre. Jeg må få med hans rettferdighet å gjøre. Jeg må bli hellig. Må Herren styre deres hjerter til å elske Gud og vente på Kristus med tålmodighet, står i 2. Tessalonikabrev 3,5. Må Herren styre deres hjerter til å elske Gud og vente på Kristus med tålmodighet. Som B. Paulus for menigheten i Tessalonika. Eller 1. Johannes brev 2,23. Dette hans bud, at vi skal tro på hans sønns Jesu Kristi navn og elske hverandre slik han bød oss. Så altså, å elske Gud er akkurat det samme som å elske hans ord. Er akkurat det samme som å elske hans bud. Er akkurat det samme som å elske nesten min som meg selv. Er akkurat det samme som å være født på ny. Er akkurat det samme som å leve i lyset. Er akkurat det samme som å være en kristen. Er akkurat det samme som å elske han. Skjønner du? Det bare henger i håp, henger i håp, henger i håp. Du født på ny. Du blitt en ny skapning. Alt det gamle er vekke.
Du har gått ifra å være en synder til å være hellig. Hellig. Du skal leve hele liv. Du kan elske Gud fordi at du født på ny. Så det altså å sette Guds kjærlighet opp imot Guds hellighet, som jeg veldig mange gjør i dag. Det kan godt være det før, nå snakker jeg om den tiden jeg lever i. I den tiden jeg lever i dette landet her, så opplever jeg veldig ofte at folk setter vanlige mennesker, gjerne folk som kaller seg kristne, setter Guds kjærlighet opp imot Guds hellighet, og gjør de om til på en måte motsetninger på en måte. Vi må velge en av dem på en måte. Er du med? Det er løgn. Og det er livsfarlig. Guds kjærlighet og Guds hellighet henger sammen. Og bare så det sagt, Guds kjærlighet er også hellig. Det er ikke bare sånn at Guds lov og bud og krav er hellig. Det sier vi ofte at Guds bud er hellig, sier vi. Ja, Guds kjærlighet også er hellig. Gud er hellig. Så vi har fått en kristendom i Norge som er uten hellighet, men full av kjærlighet i anførselstegn. Altså, det er ikke sant. Og hvis du ikke er sånn cirka et produkt av den tiden vi lever i, sånn cirka, det tipper jeg at mange av dere er, så angår dette dere mer enn noen gang angår dette dere. Og meg også. Det er det siste bildet jeg har her. Men du må passe deg for en kjærlighet. Du må passe deg for en kristendom som hiver ut hellighet, hiver ut bud, hiver ut på en måte sier med Gud, men tenker at nei, det passer ikke inn i beskrivelsen av en kjærlig Gud, en kjærlig Jesus. Og det var litt av det jeg prøvde i sted når vi gikk gjennom til tre kapitler i Matteus, ikke sant? At vi ser at samme dag står Jesus og velter bord, han refser fariserer, og han gråter over dem samtidig, han ønsker de kunne vende om og komme inn under hans omsorg. Er dere med? Han helbreder, ungene synger om han. Alt dette skjer på en dag. Kan ikke vi også ha det sånn? Kan ikke vi også tro på den samme Jesus? Som er sånn. Som er heil. Som ikke bare en fortelling om noe. Jesus er ordentlig. Han er sånn som Bibelen sier at han er. Og den kristendommen med, i anførselstegn, som på en måte velte innover også i Bedehus-Norge, og på en måte det lavkirkelige, konservative landskapet som jeg kom ifra, er livsfarlig. Han suger livet ut av deg. Og erstatter en god samvittighet med noe som ligger på deg, men som ikke holder. Så du blir gående rundt med litt dårlig samvittighet, litt usikker, litt småredd. Du blir skremt når du hører noe litt sånn skumle ting i Bibelen. For du har ikke lenger lært hva du skal gjøre med det. Gud kan gi deg en rettferdighet som tåler hele hans hellighet. Jesus er død i møte med den helligheten når han kom med dine synder. Jesus døde. Han ble dømt til døden av Gud selv. For at du skulle slippe å dø. Du skal aldri dø. Så vi må holde fast på og hjelpe hverandre dette her, det vi kan. Vi må ha en kristendom som er hellighet og rettferdighet. Altid i sammen. Og hvis vi gjør det, så går det bra med oss. Men hvis vi roter oss vekk, tigger vekk en av de, eller blander de i håp, eller noe sånt, så er vi ute og kjører med en gang. Så jeg var inne på det forrige gang, bare sånn helt til slutt. Og det er det jeg ser at vi har blitt et kristenfolk i Norge som veldig fort innrømmer at vi er syndere. Veldig enkelt kan si at vi er syndere. Kan stå på talerstol og lede møte, eller så sier vi til hverandre, ja, jeg er en stor synder. Det er null problem for å innrømme det. Men spør vedkommende om man kan bekjenner en konkret synd, eller innrømmer en konkret synd, så er det hakket verre. Det er liksom bare en talemåte. Det er ikke på ordentlig. Og det er farlig.
Jesus har lyst til å tilgi meg mine synder på ordentlig, ikke bare sånn i teorien, på liksom. Og gi meg en god samvittighet, gi meg frimodighet. Det var egentlig det jeg ville si. Så da stopper jeg vel egentlig der. Takk Jesus at det sånn, at du elsker syndere og rettferdiggjør oss, og at vi kan kalle oss hellige. Hjelp oss å leve der alltid. Amen.